Det er ikke noe skarpseiler, vet du, det er ikke det, og de seila, dem, jeg synes de seila er for flate, ja, det skulle vært mer bus i dem. 88 år gamle Marinius Mågerø og lillebror Sigbjørn på 86 har i 70 år delt den samme lidenskapen. De er seilere. Da de heiste seilene for første gang på 20-tallet, så var det stort sett bare grosserere og fabrikkeiere som konkurrerte i seilbåter her i landet. Men ytterst i Kjømmerskjærgården i Sandøysund på Hvasser så vokste det frem et miljø rundt en charmerende etterkommer av bruksbåten, Ferdesnekka og Ferdeseilforening. Dette er historien om båten med ni liv og menneskene rundt denne spesielle farkosten. Det var vanlige mennesker fra Hvasser og Kjømme og Ormelet den veien der. Det var vanlige arbeidsfolk. Men det var ikke bare seilingen som var viktig, det var vel også arrangementet etterpå, en festen etterpå ofte? Ja, det var jo det som var veldig koselig. Da seilte også, hadde vi dansefest etterpå. Det var fine greier. Jeg håper på det, at jeg kan få en seilas i år også. Jeg gjør det. Ikke kuling, da gir jeg meg. Jeg gjør det, for det skal litt krefter til å hale seil og teite opp seil, vet du, og være kjapp i vendingen og sånn, og det er, jeg er ikke så sprek, tror jeg. Det var der jeg ble påseilt, vet du. Åja? Han der formann seilte på meg der ute. Trakk meg her med stevn også, og så gikk greien alt over. Jeg huket meg ned og sneket, jeg gikk over huet på meg der, ja. Jeg kunne mistet hodet der, jeg vet du. Den er jo litt spesiell at den har jo ikke bom i seilet da, som de fleste andre seilbåter har. Det er den spristakene som denne her, som er så spesiell med de båtene. Ja, det betyr at du slipper å få bommen i huet når seilet slår over da. Ja, jeg bør ikke tenke på bommen i huet. Helt riktig det. Trer du på heidene, Terje? Ja. Da kan du løfte opp spristakene. Spesielt med den løkka som den skal henge i, også, den må være originaltype. Den kan ikke være av noe plastikk eller noe kunstig greier. Den skal være av tau eller lær. Eller vaier. Det er jo en del ballast ombord. Sånn som vi har, dette er en båt fra 42. Så vi har 250 kilo bly cirka i kjøren, og så har vi 250 kilo løst bly inne under, som vi legger under tiljene. Så det er en god båt i hardt vær. Det som er fare med disse båtene, de går rett ned. Rett til bånds hvis de kullseiler. Det skal mye til, altså. Ta noen biter eik og en stabel furuplank, tilsett en god porsjon håndverk og et sett med seil, så har du ei ferdesnekke og et stykke seilhistorie. Restaurering av gamle båter er blitt populært. Ulf Ulriksen holder på med en ferdesnekke fra 1936, den eldste ferdesnekka av dem som fortsatt flyter. Han håper å få båten på vannet til 100-årsjubileet. Det er en ulv i foreklær. Den ser så sedat og snill og trivelig ut, men det er en båt som er morsom å seile. Og når man seiler mot hverandre, som man gjør i snekkeklassen, så er det veldig stimulerende. Litt aluminium og andre nymotens greier er det blitt på ferdesnekken etter hvert, og enkelte av gamle gutta er fortsatt skeptiske til kunstfiberseil som erstattet bomull på 60-tallet. De der bomullseilene kunne bare rause rett ned i seilsekken dem. De der seilene som er nå, det bråker seg at det er ikke råd til å være ombord i snekka jo. Jeg stemte imot også den gangen, jeg. Men det nytta jo ikke for... Det ble flertall for det. Det skal vel være bedre da. Ja, det går med det.